Hvor er du igjen, Nathan? Du på andre siden der, du. En annen dam. Jeg på samme dam. Se! Det kan analyse. Åh, er det kom? Åh, shit. Ikke se meg. Han kommer mot oss. Ikke se meg. Jeg trenger også kløver. Jeg må ta meg kløver. For å lage sånn. Edderkoppen? Åh, farlig skummelt. Åh, farlig skummelt. Ikke ta meg. Ikke se meg. Jeg har gjort meg inne her. Kassett! Dominant Practical Technologies, Dr. Wendell Tully, Science Division. Åh, nei, rett her, nei. 87.12.19. It's past midnight now, but the covalent space reducer prototype is complete. Oh, that's too tough. I'm sitting in here. I hope I'm safe. I should get some rest, but the kids are already asleep. Trudy's given up and gone to bed, and I'm eager to find out if all these people are alive. Everything should be safe, but you never know until you flip the switch. Well, here goes nothing. Nå kommer mot dere! Fy drakkeren altså, hvorfor står du bare der? Og det er deg. Åh nei, kommer du, kommer du, kommer du, kommer du! Ikke se! Åh nei! Nei, nei. Keep on! Slå meg litt, slå! Slå! Jeg kommer! Han er nokka! Han er tatt! Jeg klarte det. Hvorfor blir du så redd, Jeanette? Det er ikke god for. Og jeg har noe analyse, men jeg kan ikke analyse noe. Ok, nå skal jeg sitte opp. Jeg skal sitte opp med flagg. Flagg, flagg, flagg. Det er jo ikke noe farlig. Nei, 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 nei. Det kommer ikke for. Skal vi se, der. Hopp. Hopp. Jeg har noe mat der. Better than starving, I think. Æsj, det ligger en spider chunk. Spider chunk. Åja, her er web fiber. Åja, ta det, ta det. Tok det. Jeg har ikke plass til å bære noen ting, så det lå igjen sikkert litt. Det er ikke vann, du. Ja, det må finne til det. Ja, og mat. Good thing I'm hungry. Jeg bare drikker meg ikke ta det, altså. Åh, jeg blir nervøs. Åh. Du hyller nervøs også. Å, det er mygg. Hei, myggen. Don't even need to boil it. Ja, de myggene, de er aggressive. Og de gjør mye skade. Nei, ok. Jeg går denne veien, ja. Sopp. Hva var det den lille der? Hva er det? Mygg, bak deg, Sjant. Bak deg. Hva er den? Han sitter fast. Han sitter ikke fast. Jeg kommer, jeg kommer. Kom igjen, myggen!
Jeg mister han av syne, hvor er han? Der! Han er her! Han er høyt oppe! Nei, det er ikke nok! Hopp og slå, hopp og slå! Jeg har det så slik. Åh! Du gikk i veien i det her skjøyt! Nei, jeg tok inn! Ta den! Er det noe deler jeg ikke kan plukke opp her? Nei, her er en bil. Tok noe med. Jeg tror jeg har flere. Er det Tode? Eller Beak? Oi. Og nesten av ny armor snart. Buksene mine ødelagte. Ops. Eller snart ødelagte da. Ja, hvis det er så kaldt oss tilbake igjen for å begynne og... Ja, vi får lagd noe, så... Ja, spinner vi! Og hva betyr det, Jeanette? Jeg bare spør. Sånn tar man det? Ødelegger det. Slå på det med bare spyd, for eksempel. Ja, men nei, det var litt... Ja. Oi! Det var dumt en stund. Men det er litt høyt oppe. Jeg kommer ikke... Oi, ja! Nei, det går ikke. Hva er det her? Ja, kom igjen da! Der. Hvor ble det? Der. Jeg har ikke plass til det. Jeg kan ta den. Ta den M under. Ja, det er her også. Men jeg får ikke trykket igjen. Nei, da får ikke jeg trykket på den heller. Ah, nei. Ja vel. Nå fikk jeg en. Fikk du den? Takk. Ja. Sånn. Åh. Er det enda mer? Hva er det? Hvor? Hvor? Her? Nei, det er ikke Stian har den. Mygg. Åh, mygg! Jeg kan ikke gjøre noe. Mygg. Åh! Er du kom? Ja, ikke løp. Du må passe. Pass, pass. De gikk ut i vannet. De kunne jo svømme, vi så det akkurat. Nei, det var jo en sånn annen helikopter. Det var en annen type helikopter. Åh, myggen kommer! I vann? Ikke en løsning på det problemet, Marius hadde ikke kommet da. Åh, ja? Opp i vannet. Ja. Ok, da er det. Marius har ikke vært i vannet før. Jo, var det vannet da? Har du det? Nei, på din. Åh, jeg døde i vannet. Gjorde du den? Er du død? Ja. Hva skjer da? Nei, jeg er snart død. Åh, jeg er død. Skal vi se. Døde du, da? Jeg fant ut hvordan man døde. Ja. Hvilken vei... Åh, det er langt ut da. Der, ja. Ja, vi er et stykke hjemmefra. Den ligger sikkert mye i vannet, den da. Ja, den ligger og flyter. Ja, det er en flytende sekk full av ting. Ja. Åh, den er rundt den. Ta oss oppe, da. Her kan jeg gå. Åh. Oh. Ja, kan jeg ødelegge et spindrøve? Ja. Bare slå det, sikkert. Det var ikke noe blokk opp, da, men jeg fikk det ned. Ok. Og da var det bare det at jeg var full. Det jeg ikke fikk det. Ja, for jeg fikk det samlet mens jeg slo den. Det kryr, ja. Det står en mygg oppi der. Og en bie der. Er biene farlig?
De angriper deg ikke hvis ikke du angriper dem først. Pass på edderkoppen nær i nærheten av her. Så kommer jeg ikke her til morgenen. Oi, jeg kom akkurat. Jeg tror jeg hoppet på deg. Er den her bugga nå, liksom? Nei, det går bra. Jeg skal ha med den, da. Jeg får spise opp den, da. Jeg har limits. Or, I guess I thought I did. Jeg tror ikke vi skal bevege oss tilbake til... Sånn. Ikke basen, men... To mariner. Til tre. Ja, til tre. Vi er jo rett ved det. Den har vært skjønt. Ja, jeg er på baksida. Ja, jeg sto på det. Ja, jeg sitter også i alle kløver. Å, er du der? Var det ikke andre veien? Nei. Kanskje jeg kan sette opp en sånn der... waypoint der også? Det er jo en lighting port da. Å, her er spinnbøy over oss. Han har kløver. Nei. Nei, han så det. Kom ned her. Jeg løper. Han er ikke etter meg, han er etter sånn et. Jeg er fanget! Hæ? Nå ser vi ikke, han er ikke her. Vet ikke hvor den er. Vent da. Han er der nede. Jeg løper. Han snur seg. Jeg gjør meg. Han løp ned mot meg. Ja, men han går mot meg nå. Han er jo rett der. Han har noe mer fokusert på meg. Han er her, ok. Oi. Du går da forbi den. Hvorfor er Maren og sur på meg? Jeg har ikke gjort noe. Nei, det var ikke meg han var sur på. Nei, ja. Han her er. Ja. Altså, jeg har vel laget en sånn der... Skal høre den da, si de to tingene. I point. Jeg kan se den her. Samme hvor jeg setter den. Stort der. Jeg vet ikke hvilke symbol jeg skal bruke, da. Det er ikke noe hus. Nei. Jeg prøver å komme meg vekk fra den edderkoppen. Altså, rundt den. Jeg har ikke sett meg. Og er du der borte fortsatt? Ja. Jeg prøver å komme meg til dere. Ja. Du er der borte. Ok, kom. Gå rundt det. Ja, det tror jeg tykker dårlig. Vi er nødt til å lage pebbles dagger, skal jeg vite. Hvor mange av den der lillipad-veksten fikk du? Jeg ser jo ingenting. Vent litt da. Seks. Det holder til en til hver, da. Hvis vi dropper... Legg fra deg de fire, for eksempel, i en kista. Fire? Ja, da har du to på deg fortsatt. Nei, jeg la det her, jeg. Jeg ser bare tre av dem. Jeg droppet alle seks. Jeg nei! Jeg kommer til å dø. Nei, ikke dø. Løp. Jeg vet ikke hvor du er en gang. Der er du. Jeg prøver å løpe i vannet. Faen. Hvor langt er du? Du må rettisere. Jeg prøvde å finne dere. Jeg finner dere ikke. Jeg trodde du var langt foran meg. Ja, jeg var rett til å se deg. Opp i vannet. Ok, jeg tror han ikke følger etter meg. Jeg svømmer rundt, jeg. Du hadde fortsatt tre på deg, ikke sant? Nei, jeg tok to opp igjen. Ja, da mangler vi den ene, da.
Jeg har batteri. Nei, hvor ble den da? Jeg droppet dem alle sammen. Hva ser du? Ja. Vent, jeg sitter fast. Kan det ikke bare bli borte? Så det akkurat, jo. Men det er så mye ting i veien, sånn der... Jeg kommer ikke over denne trestammen her. Jo da, du bare går på nedsiden av den. Sånn. Hallo. Hallo. Men lillepel-greiene var jo rett under lillepels da, så ikke vanskelig. Trenger vi altså to pebbles, skjønner jeg, og så trenger vi to tev. Ja, en pebblet. Jeg har ingen. Pebblet? Stein. Jeg har ingen heller. Ja, jeg legger den kista nå da, så blir den ikke borte. Men det er fullt her. Plantefiber, i hvert fall. Det er jo ingen stein her, da. What? Det er lillepad. Jeg kan se om det er noe under det. Jeg fant en del plantefiber, i hvert fall. Hva gjør du i vannet? Litt sånn der... Hva heter det? Sånn vax. Ja, vi trenger mye av dem her også. Jeg fant tre... Hva er det? Landskrek. Det var en lilla flamme. Og kroke, kanskje. Det er bare et tegn på at det er der vi skal. Ah. Æsj. Åh, da var det å svømme ned i kvart. Jeg tok en! Men... Hva var det etter meg nå? Jeg er jo full, da. Jeg fikk en midd, Marit. Ja, det er det. Hva er det? Hva skal jeg droppe? Hva skal jeg droppe? Her har jeg alle seks steiner vi trenger. Jeg dropper den. Dropp. Nei, den har jeg ikke fått før. Jeg tar den. Åh, den er greit å ta med seg. Da lærte vi faktisk Bone Tagger. Mm. Ikke plass til. Hva er det for en lyd? Jeg vet ikke. Er det kopp et eller annet? Vet du, Marit? Gå litt ned. Vann. Nå, sliter med å styre. Jeg sliter med å se. Her har vi en. Yes. Inventar er full. Jeg får ikke lov til å få bære mer. Da er vi snart ved
Leben igjen. Jeg har ikke tro for energi til her, da. Jeg kan jeg... Jeg borte her. Der ligger tauet og steinen i kista. Jeg skjønner, Thor, er du her? Ja. Kom deg mot oss, da. Jeg var 120 meter fra research. Ja da, men du er på andre siden tre i forhold til oss. Jeg skal på research. Ja, stikker jeg i vann uansett, ja da. Nei, rett her. Nå skal vi finne vann igjen. Vi må hente noe... craft. Jeg har sånn tadpole meat, jeg har masse av det, det må jeg brenne. Ja. Vi trenger eelgrass strand. Det er det jeg skal prøve å hente. Det var det jeg fikk da? Nei. Nei, nei, hva gjorde jeg nå? Tok jeg alt vi kunne ha da, eller? Sikkert. Ja, jeg tok med meg tinga, ja. Det skulle jeg ikke. Min? Oh shit. Og jeg har en lily pad wax. Det har jeg. Ja, det er sikkert den Jeanette hadde. Ja, kanskje. Nei, jeg hadde en fra før, faktisk. Da har du to på deg nå? Nei, en. Ja, den ene lå i kista. Åja. Da hadde jeg kanskje ikke. Det blir jo mye til sånn i sted. Men jeg legger den i kista, sånn. Kom on. Da har jeg masse eelgrass, hvertfall. Hva fant jeg da, egentlig? I vannet. Vi måtte ha dagger for å lave. Jeg er her! Hva ser jeg opp? Jeg vet ikke hva vi... Egentlig så kan jeg lage et bål her da, så vi lager noe mat. Ja, men jeg vet ikke hva som gjør det. Jeg må også researche noe greier. Flytende marker. Ja, du kan researche inne her. Det er sånn benk der inne. Ja, men spar en research, men Marit, jeg må ha bare en til å researche. Jeg er rett bak der. Den er grei. Bam, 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 bam. Roasting pit. Hva er det jeg trenger? Nei, jeg hadde ikke noe mer å likevare. Du har satt det sikkert, Jeanette. Åja, vi kan kanskje ikke? Jo. Nei, det hadde jeg ikke. Det er sånn jeg tok det sikkert nå. Faen er det jeg kastet fra meg nå?
Pinne? Jeg vet ikke. Jeg kastet en pinne. Pinnen min. Spyd, du. Ja, det to spyd. Siden når. Jeg heter spyd. Jeg synes han der, sånn. Jeg har ikke nok. Jeg har ingenting. Fire pebblet. Har vi det oppi her? Og dry grass. To dry grass. Her er fire. Ja, vi har må fikse en annen ting også, sånn at. Og dry grass. For det vi skal ha. Hva da? Vi trenger silk rope. Og silk rope, da må vi bygge spinning wheel. Ok. Mat, mat. Mat. Oi, det var svære. Ja. Jeg er tørst. Jeg er faktisk ikke sulten, jeg er tørst. Jeg er jo. Ferdig, da. Not bad. Ja, tadpolen min gir faktisk vann nå. Ja, jeg hørte den. Ta en og en, så slipper du søle så mye. Ta en og en, så slipper du søle. Katrine! It's pretty good. Nice and clean. Hydration is the key to performance. Ja, fikk en del vann. Ja, det var ikke så mye når jeg ikke hadde noen ting. Hvor mange waterboatmen Finn er det dere har? Jeg la fra meg der. Du hadde bare de to? Ja, tre. Ok, da trenger vi fem til da. Jeg tok de to fra skjønnhet. Jeg kan legge de her i den, sånn. Vi trenger i hvert fall fem til. Og så har vi nok av de voksne, faktisk. Det vi også skulle hatt her, sånn at det er faktisk et workbench. Ok. Og grassplanker, da. Det er gress her i overalt. Planker tar jo litt lengre tid å finne. Jeg ser ingenting, jeg kan ikke gå. Hvordan er det jeg finner det, da? Utilities. Jeg er blind, da. Men jeg er begrenset hvor jeg kan sette ting, da. Da sitter jeg utenfor her, liksom. Jeg risikerer jo at det blir ødelagt. Åja, det kan bli ødelagt, ja. Jeg kommer inn i det, for eksempel, så. Jeg har grassplanken, da. Ja, ingenting. Og jeg hadde én sprygg. Jeg hadde et eller annet. Vet ikke hva det er. Jeg er sikkert i kisten, det er resten da, gjør ikke det, eller? Sett på sprygg. Vi må ha tre grassplank og tre sprygg. Jeg vet ikke hvor mange sprygg jeg har, da. Og du hadde sepp? Jeg hadde vist det. Hva? Det er bare tre med grassplank. Um.